God formiddag, alle sammen. Takk for invitasjonen til å komme hit og undervise om dette viktige og vanskelige tema. Gud helbreder også i dag. Det er viktig fordi det er så mange syke som trenger å bli helbredet. Og så er det vanskelig fordi at det er så mange syke som ikke blir det. Og så er det forskjellige syn på dette. Noen sier at helbredelse, det hører bare med til aposteltiden, den grunnleggende tiden. I dag har vi leger, og hvis noen opplever helbredelse i dag ved forbønn, ja, så er det bare placeboeffekt. Og det er greit nok det, men helbredelse, det hører til den grunnleggende aposteltiden. Så er det noen som sier det at ingen kristen behøver være syk. Helbredelse ligger i forsoningen. Ved hans sår har vi fått legedom, så bare bekjenn at du er frisk, så blir du frisk. Hva er det bibelske innholdet i dette med helbredelse? Det har jeg lurt og arbeidet og tenkt og bedt mye over. Og hvis jeg hadde visst at situasjonen var slik som den er i dag for meg nå, da Geir for nesten et år siden spurte om jeg ville komme hit og undervise om dette, så hadde jeg nok sagt nei. For jeg har en sønn som er alvorlig kreftsyk. Det er vel ikke mer legen kan gjøre egentlig. Vi har salvet og bedt for han. Vi har bedt i bønnegruppe. Det er mange som ber. Jeg er sikker på det er mange her også som har bedt. Men det har bare gått nedover hele tiden. Og da er det ikke så lett å stå og forkynne om helbredelse med frimodighet. Men jeg var i en lignende situasjon for en del år siden. Da ble min første kone syk. Hun fikk MS. Hun var syk i over 25 år. Satt de siste 15 årene i rullestol og var til slutt lam fra halsen og ned. Og da sluttet jeg å forkynne helbredelse. Men så kom det en broder til meg en dag og sa han, Oddvar, har du sluttet å forkynne helbredelse? Ja, sa jeg. Hvorfor det? Det er ikke særlig troverdig å stå og forkynne helbredelse når jeg kone så blir bare sykere og sykere. Så han på meg og så sa han, Oddvar, du må ikke la dine manglende erfaringer begrense Guds muligheter. Forkynn som det står, praktiser som det står, du skal få erfare som det står. Og underlig nok, bare 14 dager etterpå, så var det en forsamling som spurte, kan du komme og undervise om helbredelse? Og da var jeg nesten nødt til det. Og jeg hadde ikke frimodighet til å invitere folk frem i møte, men jeg sa, hvis noen ønsker å bli bedt for etter møte, så stans igjen, så vil jeg gjerne salve og be for deg. Tre stykker stanser igjen. To ble helbredet. Prosentvis er det ganske bra. Jeg husker ikke hva den ene var, men den andre hadde jeg sånn i frossen skulder, kunne ikke løfte armen. Og etter var jeg bedt. Og vi stod og bare måpte. Og hun gikk til legen, og legen sa, her, det skjedde en mirakel. Ja, det er det det har, sa hun. Og så var det så her, han ga meg en liten klapp på skulderen. Bare fortsett du å forkynne og be for syke, så skal jeg gjøre jobben. Men jeg synes godt han kunne vært litt rausere. Men la oss først se litt bibelsk på dette. Hvordan og hvorfor helbredet Jesus? Ja, hvis vi leser evangeliene, så er det faktisk 25% av evangeliene som handler om helbredelser. Over 30 forskjellige beretninger. Og hvis du tar bort lidelseshistorien i Markus evangeliet, så er faktisk halvparten helbredelse. 200-425 vers for å være helt nøyaktig. Og Jesus helbredet på mange forskjellige måter. Noen ganger la han hendene på dem. Bare for dem. Jeg tenker det må ha vært helt fantastisk. For eksempel når han la hendene på spedalske. De var jo dømt til å være utenfor leiren. De skulle tildekke hodet, hår og skjegg. Og kom noen i nærheten så skulle de rope uren, uren. Men Jesus la hendene på dem og helbredet dem. Noen ganger så talte han autoritativt til dem. Det gjorde han også til en spedalsk. Bli ren, sa han. Og så ble han frisk. Eller til denne her som de firte ned gjennom taket. Stå opp. Ta båren din og gå. Og jeg tenker, Jesus var Gud. Og hans ord var skapende ord. Noen ganger så brukte han symbolhandlinger. En gang så tok han med seg en blind utenfor leiren, og så spyttet han på øynene hans. Og så spurte han, kan du se?
Ja, jeg ser mennesker gå omkring som trær. Det var ikke godt nok. Så ba han en gang til, og så kunne han se klart. En annen gang så tok han og laget en deig av spytt på gjørme på marka, smurte på den blindes øyne, og han gikk til siloadammen og vasket seg og kom sene tilbake igjen. Jeg tror svaret at Jesus gjorde alltid sin himmelske fars vilje. Og jeg tror det det som egentlig er klue for oss også, like som Faderen har sendt meg, sender jeg dere. Men hvorfor helbredet Jesus de syke? Ja, jeg tror at for det første hadde han medlidenhet med de syke. Gang på gang står det at Jesus ynkedes inderlig over dem. Han hadde inderlig medfølelse med dem. Han rakte ut hånden og sa, jeg vil bli ren. Samtidig så tenker jeg at medfølelse kan vel ikke være hovedmotiv. For har ikke Jesus medfølelse med alle? Har han bare medfølelse med de som blir helbredet? Jeg tenker at et helbredelsesunder er egentlig en gave, ikke bare til den syke, men faktisk til hele fellesskapet. Vi får en erfaring av at Jesus lever i dag. Og så tenker jeg også at dette at Jesus helbreder er et tegn på at han er kommet for å gjenopprette følgen av syndefallet. Paulus sier i Romerne 8:20 at hele skapningen ble lagt under forgjengelighet på grunn av syndefallet. Og vi som lever nå, vi er altså underlagt denne forgjengeligheten som er i naturen. Men så kommer Jesus, og så står det at han bar vår synd og tok på seg våre sykdommer. En oppfyllelse av Jesajas 53, sannelig våre sykdommer tok han på seg, og våre smerte bar han. Og når Jesus helbreder, så skriver Matteus, dette skjedde for at det skulle oppfylles det som er talt ved profeten Jesajas. Sannelig våre sykdommer tok han på seg. Behøver ingen kristen da være syk? Vi skal komme litt tilbake til det. Jeg vil si det slik, i Kristus er vi både syndfrie og sykdomsfrie. Ja, i Kristus har vi faktisk satt med ham i himmelen, sier Paulus. Men fortsatt sliter vi med vår syndenatur, og fortsatt sliter vi med sykdom. Vi er skyldfrie, men ikke syndfrie. Men forskjellen er at nå er ikke lenger sykdom noen straff for synd, slik som det var i det gamle testamentet. De som syndet, de kom inn under lovens forbannelse, og det er heftige saker hvis du leser i 5. Mosebok 28. Men Kristus kjøpte oss fri fra lovens forbannelse, i det han ble til forbannelse for oss, står det i Galatene 3:13. Og så tenker jeg at Jesu helbredelse er en demonstrasjon av at nå er Guds rike kommet nær. Da Jesus stod frem og forkynte, så sa han, himmelens rike er kommet nær. Og så praktiserte han det som det fullkomne Guds rike en gang skal innebære. Der skal det ikke være synd, derfor tilhører han syndere. Der skal det ikke være sykdom, derfor helbredet han syke. Der skal det ikke være død, derfor reiste han opp noen døde. Der skal ingen sulte, derfor mette han de sultne. Der kunne han gå på sjøen. Jeg tror ikke sjøen skal lenger sette noe skille mellom mennesker, og der skal heller ikke havet true oss, og derfor stilte han stormen. Guds rike er kommet der, med Jesus Kristus. Men hvis dere ser på denne tegningen, så lever vi altså i et skjæringspunkt mellom denne gamle verdens tidsalder og Guds rike som har brutt inn. Og fordi at vi er i dette skjæringspunktet, så må vi også bære noe av denne tids lidelser og smerte, samtidig som vi får en forsmak på det Guds rike vi har blitt borgere av. Den som sier at ingen kristen behøver være syk, han har egentlig tatt himmelen på forskudd. Men vi har fått en forsmak, og det skjer når vi opplever helbredelse. Så tenker jeg også at helbredelse viser hvem Jesus er, nemlig sann Gud. Det trodde jo ikke jødene. Men Jesus sier, hvis jeg ikke gjør min fars gjerninger, så tror ikke på meg. Men hvis jeg gjør dem, så tror jeg det minste gjerningene, om dere ikke tror på meg. Da skal dere skjønne og innse at far er i meg, og jeg er i far. Helbredelsene viser at Jesus er sann Gud. Han har makt over liv og død. Og så er også dette et vitnesbyrd om at han er vår frelser, helt og fullt. Det er litt interessant at det greske verbet for å frelse, sotsein, infinitiv, det kan også oversettes helbrede. Det betyr egentlig å gjøre hel. Så Jesus kommer altså for å gjøre oss hele, ikke bare frelse vår sjel, men frelse hele oss.
Vi tror jo på legemsoppstandelse. Det var jo en uhyrlighet for grekene. Men Gud skapte oss som hele mennesker, og han skal en gang frelse oss som hele mennesker. Vi skal oppstå med nye herliggjorte legemer, fullstendig helbredet. Og derfor ser vi noen ganger at det oversettes «Din tro har helbredet deg, din tro har frelst deg». Kvinnen med blødninger, din tro har frelst deg, helbredet deg. Den blinde Bartimeus, din tro har frelst deg, helbredet deg. Den ene spedalske som kom tilbake for å gi Jesus æren, din tro har, Jesus kan se, din tro har helbredet deg, frelst deg. Og så tenker jeg også at når helbredelse skjer, også med Jesus, så var det til Guds ære. Når folkemengdene kom til han, og Jesus helbredet dem, så står det at de lovpriste Israels Gud. Og når han helbredet den her som ble fyrt ned gjennom taket, så lovpriste folket Gud og sa, i dag har vi sett det utrolige. Helbredelse skaper både ærefrykt og æretilbedelse. Men det som kanskje er det viktigste spørsmålet for oss i dag, det er hvordan helbreder Jesus i dag? For det gjør han. Han er i går og i dag den samme ja til evig tid, står det i Hebreerne 10, 13-8. Og da Jesus sendte ut sine disipler første gang og senere i 70, så fikk de altså beskjed helbred i syke. Og det gjaldt ikke bare altså apostlene og de 70 på Jesu tid, men Jesus ga et løfte etter oppstandelsen. Disse tegn skal følge dem som tror. På syke skal de legge sine hender, og de skal bli helbredet. Nå er det kanskje litt interessant å legge merke til at det er en skifte i tid og tall når det gjelder tro og helbredelse. Vær den som tror og blir døpt skal bli frelst. Vær den. Disse tegn skal følge dem som tror i flertall. Det betyr altså blant dem som tror skal disse tegn normalt følge. Og da bruker Jesus også i dag sitt ord. Han sendte sitt ord og helbredet dem, står det i Salme 127. Og jeg hadde et flott vitnesbyrd av en dame. Jeg var talte på et møte i Nordmisjonen i Drammen. Og der var det en dame som vitnet om at hun hadde opplevd en underlig helbredelse. Hun hadde fått en type hudkreft, ikke den mildeste, ikke den verste, men den midt imellom, sa hun, når det er. Men det førte til at hun fikk utsett på kroppen rundt forbi. Og noen ganger så var det nok så synlig, og en gang så hadde hun fått et utsett både i pannen og på hvert kinn og på haka. Det så ikke godt ut. Og da visste hun, da hadde hun inn til Radiumhospitalet, skrapet av denne døde huden, smør på en væske som svir, mye bestråler med radiumstråler som også svir. Og så er det godt for en stund, og så popper det opp et annet sted. Og nå skulle jeg inn igjen til Radiumhospitalet, så jeg gruer meg så forferdelig. Gå igjennom den der torturen enda en gang. Så jeg sa, kjære Jesus, kan du ikke gi meg et ord? Så tar jeg Bibelen, sa hun, så slår jeg opp, og så havner jeg en profet som heter Habakkuk. Jeg visste ikke det var noen som hette det en gang, sa hun. Og der leser hun i vers 4 i kapittel 3, lysglansen er som en soloppgang. Stråler går ut fra hans hånd. Der er hans styrke skjult. Så sa hun bare ganske rolig, Jesus, kan du ikke la disse strålene bestråle meg i dag i stedet for radiumstråler? Så reiste hun. Kom inn til legen. Hvorfor kommer du i dag, spurte han. Ja, det er disse utslettene i ansiktet. Hvilke utslett? Skal du se seg i speilet, så er det ingenting. Jeg sa til henne etterpå, det var ikke så veldig originalt dette her, en spedalsk ble også helbredet på veien. Men for et håndtrykk. Så kan vi be selv. Vær ikke bekymret for noe, men la alt som ligger der over hjertet komme fram for Gud i påkallelse bønn med takk. Og jeg er sikker på at det er noen her som har bedt selv og blitt helbredet. Men jeg underviste på 40 dager for en tid siden, så pleier jeg alltid å spørre, er det noen som har opplevd helbredelser som kan komme med et vittnesbyrd? Og da kom det frem en dame fra Irak, hadde flyttet til Norge, gifta seg, fått to barn, blitt gravid med nummer tre, og fått skikkelig bekkenløsning. Og det ble enda verre etter fødselen. Det var så vidt hun kunne gå, store smerter, måtte gå med krykker. Og midt oppi det hele så reiste mannen ifra henne, og der sitter hun igjen med tre små barn og en baby. Jeg tror som hun var en baby. Og en natt fortalte hun, jeg var så fortvilet.
at jeg ropte til Jesus, hvis ikke du helbreder meg, så orker jeg ikke leve lenger. Og så kom det akkurat som en lyssøyle inn i rommet, sa. Jeg visste det var Jesus. Og beveget seg bort mot senga der jeg lå. Og så hører jeg en røst i rommet som sier, stå opp og gå. Og jeg sto opp, og smertene var borte av ettersiden. Ganske sterke vitnesbyrd. Bønn på avstand. Ja, Jesus helbreder på avstand, og vi kan be for andre. Johannes ber, du kjære, jeg ber om at du må ha det godt i alle ting og være ved god helse, slik som din sjel også har det godt. Jeg talte på et møte i Arendal om helbredelse for en tid siden, og så sa jeg, er det noen som har opplevd helbredelse, så jeg gjerne har noen vitnesbyrd, for det er så trostyrkende. Jeg trenger å få høre det, sa jeg. Så kom det frem en godt voksen dame, i hvert fall 60 pluss, og forteller at hun hadde en veninde som i lang tid hadde hatt sukkersyke. Alvorlig, langt fremskreden, hun satt i rullestol og var nesten blind. Men en ettermiddag, det kom en sånn en nød over meg, sa hun, at jeg måtte bare be for henne. Og jeg var i bønn et par timer, og så slapp det. Og jeg var veldig spent på, kan det ha skjedd noe med denne dama? Men hun tørte ikke ringe for neste dag, og da forteller den dama, jeg kan se. Kan du se? Jeg må komme og se, sa hun. Og da hun kom på besøk, så kom denne dama som hadde sittet i rullestol gående og åpnet døra. Forbund med håndspåleggelse på syke skal de legge sine hender, og de skal bli helbredet. Jeg talte om helbredelse på et møte, og det sa jeg at Gud kan bruke hvem som helst til å legge hendene på de syke. Noen har fått spesielle gaver til det, men Gud kan bruke hvem som helst til å gi denne helbredelsesgave der og da. Etterpå inviterte folk til forbund. Det var noen få stykker som kom frem. Blant annet en med migrene, som hadde hatt migrene i 28 år, og han fortalte etterpå at han hadde blitt fullstendig helbredet. Men det satt en bakerst i rullestol. Og jeg har nesten sagt, han kom heldigvis ikke frem. Men 3 måneder etterpå hadde vi et lederkurs i Mandal. Der kommer han gående. Se, Terje, du satt i rullestol sist jeg så deg. Ja, ja. Ja, men du går jo som ingenting nå. Ja. Du skjønner, da du sa at Gud kunne bruke hvem som helst til å legge hendene på det syke, så slo det ned kona mi, og så har hun lagt hendene på meg og bedt for meg hver kveld siden. Og jeg har blitt bedre og bedre, så bare kunne gå 8-10 skritt, jeg kan gå flere kilometer. Nådegaver til å helbrede, ja, det står det faktisk i 1. Korinterne 12. Og det står faktisk flertall. De andre gavene nevnes i entall. Ja, tungetall nevnes også i flertall. Men nådegaver til å helbrede. Jeg har sjekket i mange kommentarer og lurt på, er det noen forklaring på hvorfor der brukes flertall? Er det fordi at Gud vil det skal være flere med den gaven i en menighet? Eller er det sånn at noen får en spesiell gave til å be for dette, og noen en spesiell gave til å be for dette? Jeg har en venn som mener han har spesiell gave til å be for korte føtter, for de til å vokse ut. Og jeg må si, jeg har vært ganske skeptisk til det der, for det er klart at om du beveger beina litt, så forandrer det seg jo litt. Men så har jeg altså møtt mennesker som har opplevd å få så forlenget beina at de må få nye sko og få kutte vekk den der opphøyde solen. Men jeg var med på et møte en gang, og da kom det frem en ung dame, og så sa jeg, det er bare den veien du kan be om at folk må få lengre beina. Kan du be for fotblad også? Det var interessant, sant? Det har jeg aldri gjort før. Jeg må se. Så holdt du opp føttene sine, og så var det liksom forskjell på tæren. Ene fot var lengre enn den andre. Jeg må alltid kjøpe 2 par sko, så jeg får ta 1 sko av hvert par. Ja, vi får be sånn. Og så ser jeg faktisk at den ene foten kommer liksom ut og blir like lang. Og hun begynner å gråte og springer bort til veggen og setter begge sine hæler inn til veggen for å sjekke. Og tærne er like lang. Første gang jeg opplevde helbredelse, da hadde jeg slitt med vondt i ryggen i over et år. Vært fysioterapeut og alt mulig.
Og så talte jeg på et møte, og det var ikke om helbredelse, men jeg lot folk få stille spørsmål etterpå, og da er det en person som spør om helbredelse. Og da har de veldig lite greie på det, enda mindre enn nå. Men da er det en dame som sier, jeg skjønner at Søvik har ikke så mye greie på dette. Kan jeg få si noe? Jeg måtte bare bite i meg min teologiske stolthet og sa, ja, vær så god. Og så forteller hun en del eksempler på helbredelse, og så tenkte jeg, hun der må ikke jeg slippe ut. Så jeg skyndte meg og stilte meg ved utgangen og tok tak i henne med det samme hun kom og sa, du må få snakke med deg. Kan du be for ryggen min? Åh, jeg sa, var det derfor jeg skulle på dette møtet i kveld? Du skjønner, jeg går ikke inn i misjonen, jeg hører til i Frelsesarmeen. Men det var akkurat som Gud sa, du skal gå på det møtet og høre Søvik tale i kveld. Og så legger hun hendene på ryggen min, og så ber hun, så var det som en god varme, gikk opp og ned i ryggragen, og smerten forsvant. Momentant. Og jeg gråt av glede og sa, hvorfor går du ikke opp og tømmer sykehuset? Oddvar sa, det er ikke så enkelt. Det er når Gud ledere kan gjøre dette. Så det er noen som får kunnskapsord. En visshet for hva Gud vil gjøre i en gitt situasjon. Og det har jeg ikke opplevd selv, men jeg har snakket med folk som opplever det. De kan noen ganger føle rett og slett en smerte i kroppen der en person er syk og har det vondt. Eller de kan få en klar tanke, nesten som de kan høre en lydelig røst som sier hva som nå skal skje, og så handler de på dette. Og første gang jeg opplevde det også, det er over 20 år siden jeg var i Etiopia, der var det en evangelist som heter Almosanesa. Han skulle tale på en formannsgudstjeneste for syke. Og han kom med en del sånne kunnskapsord etterpå. Nå helbreder Gud den og den og den og den, og kom frem og avlegde et vitnesbyrd. De linet opp, og jeg tenkte, kjære venn, er det mulig? Men etter hvert så ble det ganske sterkt, så jeg tenkte, han der må jeg få til Norge. Så jeg spurte om han ville bli med til Norge en gang, eller komme til Norge en gang. Det ville han forferdelig gjerne, han hadde så lyst til å oppleve snø. Og det fikk han i den grad at han lengtet fort tilbake til Etiopia. Men jeg skulle tolke ham på disse møtene, og det å tolke en etiopisk evangelist, det er 50% tolkning og 50% tydning. Men vi kom jo igjennom på en måte. Når vi hadde satt oss da, så får jeg plutselig en albu i siden. The Lord has more to say. Ja vel, vi gikk frem igjen. Der sitter en ung dame på nest bakeste benk der på høyre side. Du har store smerter i høyre hofte. Jesus helbreder deg nå. Kom frem og avlegg ditt vitnesbyrd. Jeg ble helt svett. Jeg tenkte, det går i Etiopia, men det går ikke i Norge. Men der kom en ung dame løpende frem og lo og gråt og hoppet og danset. Det var meg, det var meg, det var meg. Men det samme du sa dette, så forsvann smerten. Jeg har gått et halvt et år, sa. Og da får du en sånn følelse av Guds nærvær. Så tals om salving med olje. Er noen blant dere syk? Han skal kalle til seg menighetens eldste. De skal be over ham olje og salve ham olje i Herrens navn. Og troens bønn skal redde den syke. Og nå tror jeg ikke nødvendigvis at eldste behøver å bety de som er innsatt som eldste i en menighet, men kanskje allikevel kristne med en del erfaring som kan både øve god sjelesorg og visdom. Men jeg tror alle modne kristne kan gjøre dette. Og da tar vi gjerne en oljeflaske, tar litt olje på fingeren og stryker korsets tegn på pannen, og sier etter Guds ord og løfte, salve deg i Faderen, Sønnens og den Hellige Ånds navn. Og så ber vi konkret om at Gud må gripe inn. Og noen ganger så gjør han det momentant. Det kalles mirakel. Noen ganger begynner en helbredelsesprosess. Det tar tid, ting skal bygges opp igjen. Noen ganger er det bare en visse for, nå har jeg lagt mitt liv i Guds hender. Nå ligger det der. Og det er også godt. Så jeg pleier å si, det kan aldri skade å bli bedt for. Jeg skulle ønske at jeg fikk oppleve mye mer helbredelse. Og når jeg taler om helbredelse, så pleier jeg alltid gi anledning til formen for syke. Og det er så fint når det kommer noen sånn tilbakemelding om at Gud har grepet inn. Og her for en tid siden så underviste jeg igjen på 40 dager om helbredelse. Det er en del av temaene på denne rekken. Og så inviterte vi folk til forbund etterpå. Så kommer det en som ikke hører på ene øre. Og vil gjerne bli bedt for at hun må få hørselen igjen. Og da var jeg ærlig og sa at jeg har aldri til nå opplevd at noen har bedt for å ha fått hørselen igjen. Men det er ikke jeg som helbreder, det er Jesus som helbreder. Så vi salver og ber om at Jesus må åpne dine ører. Og jeg sa, effort, lukk deg opp.
så får jeg vite nå for 14 dager siden at vi hadde fått hørselen tilbake. Jeg sier takk, Jesus. Det er ikke min ære på noen som helst måte, det er din ære. Men så kan det noen ganger være at Gud gir oss nesten sånn autoritet til å tale ut helbredelse. Og der taler vi ikke til Gud, men for Gud på vegne av han. Nå er det noen som sier at den autoriteten har vi til enhver tid, så vi kan bare befale sykdommer å forsvinne. Det er i hvert fall ikke min erfaring. Men jeg har opplevd, jeg tror bare 3 ganger i hele min tjeneste, og det er over 50 år nå, at Gud har gitt en sånn en trosvisshet. Nå griper han inn. Første gang var det faktisk en ung dame som hadde anoreksi. Hun så ikke godt ut. 38 kilo. Og da jeg hadde salvet og bedt for henne, så kom det en visshet. Nå er hun helbredet. Så jeg sa, Jesu Kristi navn, vær helbredet. Og så fikk jeg stor anfektelse etterpå. Men så skriver hun til meg 3 uker etterpå og forteller at hun hadde reist rett hjem, og hun som ikke kunne beholde mat i det hele tatt, hadde spist en god kjøttkakemiddag. Og hadde ikke hatt noen problemer siden. En annen dame, hun hadde en kreftsvull i hodet, og ville bli bedt for. Og jeg leste dette ordet i Markus 11 om at om vi har tro som et sennepsgrønn, så skal vi si til dette fjellet, løft deg opp og kast deg i havet, og det skal skje. Og det sier Jesus som en forklaring på at han har forbannet et fikentre så det visner ned. Og da fikk jeg sånn en tro for at jeg skulle forbanne den kreftsvulsten og be han forsvinne ut i havet. Og igjen etterpå så tenkte jeg, i all verden, hva har du nå gjort? Så ringer hun neste morgen og så sier hun, vet du hva, Søvik, kulen er borte. Nei, du må gi det, sa jeg. Den er helt borte. Jeg må komme og se, sa jeg. Og det var ingen kul. Og så skulle hun legges inn over påske og opereres. Og legen ble mer og mer forfjamset, så på bilden og kjente på hodet. Jeg skjønner ingenting, sa han, det er ingen kul her. Nei, sa hun, det er nok den større legen enn deg som har vært på ferde her. Hva betyr det? Ja, hun hadde søkt forbund. Er det hos han der Pedersen oppe i Vennesla? Nei, det var pastoren i frikirka. Ja, det er ikke noe mer å gjøre her, du kan bare reise igjen. Og hun levde i 10 år etterpå. Så det skjer, men jeg tror det er riktig som Peter Lawrence sier, vi har ikke noen bankkonto med mektige gjerning som vi har rett til å ta ut og bruke når vi selv vil. Mirakler blir gitt som en gave fra den hellige ånd slik han vil. Liksom Faderen har sendt meg, sender jeg dere. Men så kommer det vanskelige spørsmålet helt til slutt. Hvorfor blir så få helbredet? Og det tror jeg henger sammen med 2 ting. For det første, det forkynnes for lite om helbredelse. Og det praktiseres for lite. Det er liksom ingen kultur for å be for syke. Jeg hørte for en tid siden en prest som talte om en tekst der det gjaldt helbredelse. Det var den spedalske som ble helbredet. Og så talte han om at vi er alle spedalske. Og Jesus, han har en medisin som kan helbrede alle spedalske, nemlig sin tilgivelse. Og alt dette var veldig bra, men teksten handler om helbredelse. Det ble ikke nevnt. Og troen kommer av forkynnelsen. Og derfor må det forkynnes og stadfestes av erfaringen. Og derfor er det viktig at vi praktiserer også bønn for syke. Og nå gjør det nesten på trass. Men Guds ord står fast. Og min teologi har egentlig blitt veldig enkel. Jo flere vi ber for, jo flere blir friske. For noen år siden var jeg og besøkte noen menigheter i England som hadde opplevd stor vekst. Blant annet så hørte jeg om en menighet som heter St. Peter Church, lå i nordvest London. Og der hadde de altså forbundsgudstjeneste for syke hver søndag kveld. Ganske riktig, sto en stor oppslagstavle ut forbi kirka. Every Sunday night 7 p.m. healing service. Jeg måtte få snakke med presten, og jeg spurte, kommer folk til disse forbundsgudstjenestene? Smikker fullt hver kveld, sa han. Blir folk helbredet også? Flere og flere. Flest ikke kristne.
flest ikke kristne. Hvordan forklarer du det, sa jeg? Ja, det nesten litt feilt å si det sånn, men det virker nesten som de ikke kristne har mer tro enn de kristne. For når vi annonserer med helbredelse, så kommer de med forventning om å bli helbredet. Og så tror jeg Gud er så god at han lar dem få erfare at han er en realitet. For mange av de som blir helbredet, de blir også frelst. Ikke alle. Og så smilte han, og så sa han, men det festligste av alt, på det lokale sykehuset her oppe, så pekte han på en stor bygning på en høyde. Når det kommer syke mennesker der som er kronisk syke, og som legen ikke kan gjøre noe med, så hender det at de sier, «Have you tried St. Peter's?» Jeg tenkte, du verden, om det kunne begynne å sies på sykehuset her. Har du vært i Betania? Har du vært i Salem? Har du vært i frikirka? Det ber de for syke. Prøv det. Så er det også dette. Jeg kan ikke skjønne at vi har et løfte om at alle skal bli helbredet. Jesaias 53 har jo så vidt vært innom. Ja, Jesus han bar vår synd, og dermed også syndens konsekvenser, som er sykdom, lidelse, nød og død. Men vi lever fortsatt i denne verden, der synd og sykdom, lidelse, nød og død fortsatt råder. Og Paulus sier, vi vet at alt, helt til denne dag, sukker og stønner, samstemt, som i fødselsrier. Ja, så vi som har fått ånden, den første frukt av høsten som kommer, vi sukker med oss selv og lengter etter den dag der vi blir Guds barn helt og fullt. Og det hører fremtiden til. Jeg tror at når Jesus kom og helbredet, så skjedde en, skal vi si, en første oppfyllelse av denne profetien. Og så tenker kanskje at Jesajas 53 egentlig er en profeti om hva Israel en gang skal bekjenne når Jesus kommer igjen. Hvem trodde det budskapet vi hørte? For hvem ble Herren sammen åpenbart? Vi trodde han var slått av Gud, plaget og gjort elendig, men han ble såret for vår overtredelse. Så skal de bekjenne Jesus som sin Messias. Og så den endelige oppfyllelsen, den kommer når Jesus kommer igjen i herlighet og gjør alle ting nye. Ja, men Jesus helbreder jo alle, sier noen. Ja, noen gang gjorde han det. Noen ganger står det han helbredet mange, ikke alle. En gang gikk han inn ved Betesda-dammen og helbredet én. Paulus fikk stå i en helt usedvanlig helbredelsestjeneste i Efesos. Og det ser enkelte ganger ut at når det er virkelig en brytning med hedenskapet, så demonstrerer Gud sin makt på en veldig tydelig måte. De tok til og med klær som Paulus hadde hatt på kroppen og la på de syke og bli helbredet. Og det er vel kanskje derifra vi har praksis med salveduker. At man faktisk kan be over, hadde jeg sagt, klær, salveduker. Og at Guds kraft så å si kan følge dette. Det er litt underlig, men det finnes faktisk en del eksempler på at folk blir helbredet på denne måten også. Men nok er det, Paulus selv slet med en torn i legemet når det var. Jeg tror kanskje ikke det var sykdom, men det var i hvert fall en plage som han ikke ble kvitt. Og Timotheus, stakker, som reiste sammen med Paulus, og som var vitne til at Paulus var for mange syke, han slet med dårlig mage og jevnlig sykdom, og han får rett og slett et kjæringråd, drikk litt vin for den dårlige magen. Stakkars Trofimus måtte han etterlate i Milet fordi han var blitt syk. Epafroditus var døden nær. Paulus, som sto i en sånn fantastisk helbredelsestjeneste i Efesos, hvorfor kunne ikke han helbrede disse? Nei, for jeg tror det er Jesus som helbreder. Og derfor så kan vi ikke si at enhver kristen skal bli frisk til enhver tid. Det har vi ikke løftet for. Så er det dette her med tro, da, og det er et av de vanskeligste spørsmålene i hele dette kapitlet. Ha tro til Gud. Om du sier til dette fjellet, løft deg opp og kast deg i havet, så skal det skje. Alt det dere ber om i bønn, det skal dere få. Det er jo noen enorme løfter. Men muligens skal dette uttrykket ha tro til Gud liksom vel oversettes ha tro fra Gud. For på grunnteksten står det ha Guds tro. Og når vi ser en genitiv på gresk, så må vi alltid spørre, er det objektsgenitiv eller subjektsgenitiv? Uttrykket er parallelt med Guds rettferdighet. Luther trodde lenge at det var en rettferdighet som Gud krevde. Objektsgenitiv.
rettferdighet overfor Gud som objekt. Men så gjorde han jo sin store oppdagelse. Det er jo en rettferdighet fra Gud som gis ufortjent gratis av nåde ved tro. Og kanskje det er akkurat her når det gjelder tro til helbredelse. Gud kan gi en tro både til den som ber og til den syke. Og da skjer det som regel. De gamle sa at det er forskjell på en tagen tro og en given tro. Den tagende tro, den tro du tar deg til, jeg tror, den har ingen løfter. Men den tro Gud gir, den har alle løfter. Jeg vet ikke om historien er sann, men det fortelles om en predikant borte i Ryfylke i forrige århundre som het Sven Folløn. Han sto i vekkelse, og mennesker søkte frelse i hopetall. Og en kveld så måtte han reise videre med rutebåten, men det var ikke tale om å avslutte møtet. Folk søkte forbønn og frelse, og han var ikke ferdig før midnatt. Han hørte siste båten kom, og tuta gikk. Men han var så high in the spirit at han tenkte, kunne Peter gå på sjøen, så kunne sannelig han også. Så ved midnattstid så vasset han ut, jeg tror. Og vannet steg høyere og høyere. Da vannet sto til halsen, så kom det spak til, jeg tror jeg snur. Det var sikkert det klokeste. Hva var forskjellen på han og Peter? Peter hadde fått et ord, kom. På det ord gikk han ut. Og så bare bølgene. Vi må aldri legge skylden på den sykes tro hvis han ikke blir helbredet. Jeg tror fra den syke side så kreves ikke mer tro enn at han kommer og blir bedt for. Jeg har ikke opplevd så mange ganger å bli helbredet, men jeg opplevde en gang jeg ble helbredet for hånda mi. Jeg hadde vært på besøk hos min svoger, satt i baksettet, skulle ut av bilen og tok tag i dørstolpen for å trekke meg frem, og det så ikke sønnen, så han smelte døren over fingrene mine. Det var ikke godt. Så skulle jeg på en retreat på The Holy Island of Lindisfarne, og der fikk jeg vite at en gang i måneden hadde de forbundsgudstjeneste for syke, og de gikk på rundgang mellom den katolske, anglikanske og reformerte kirkebøyer. Denne søndagen var den katolske kirke. Ber de for syke? Ja, tydeligvis. Så jeg gikk med en ganske stor porsjon skepsis, hørte på en tørr pater som holdt en tørr tale, og så inviterte han folk frem til alteringen til forbønn. Jeg gikk frem, mest av nysgjerrighet. Så da jeg merket til at han hadde faktisk en lapp i hånden, men skrev en bønn, han ba det samme for alle. Jeg tenkte, her er ikke mye salvelse. Kom til meg, spurte hva det gjaldt. Ja, det er denne hånden, kanskje rett ut fingrene. Leser bønnen, and heal his hand, amen. Gikk han videre. Ja, jeg gikk ut og traff et par andre nordmenn og spurte hva de syntes om denne forestillingen. Nei, de syntes det var nok så labert de også. Og mens jeg står der, helbreda. Så var det som Jesus sa, Oddvar, det er jeg som gjør det. Og det var på en måte veldig befriende. Min oppgave, vår oppgave er å be. Og det trengs ikke de lange, store bønnene og fine salvelsesfulle formuleringer, eller hva du gjør. Gud vet om det. Heal this hand. Det var det hele. Vantro derimot, det hindrer Gud. For da vil du ikke komme. Og denne her faren som sa, jeg tror hjelp meg i min vantro, han var jo ikke vantro, men han var sterkt tvilende, men han kom likevel. Og han ble hjulpet. Så er det noe med Guds time. I den time det behaget meg, bønnhørte jeg deg. Og jeg har opplevd med mennesker som har blitt bedt for både en og flere ganger, men så var det Guds time. Jeg kunne nevne eksempler på det også, men jeg ser tiden gå fra meg. Og så er det også de som lever med uoppgjort synd. Det betyr ikke at vi må være syndfri eller feilfri for å få helbredelse, men det må ikke være noe som stenger noe uoppgjort, hverken i forhold til Gud eller mennesker. For hadde jeg urett for mitt øye, ville Herren ikke høre, står det i Salme 66:18. Helt til slutt må jeg ta med et vitnesbyrd om kanskje den største helbredelse jeg noen gang har opplevd. Og det artige var at på søndag fikk jeg hilse på henne, og det er 50 år siden det skjedde.
har bedt faktisk i 50 år at jeg måtte få møte henne igjen. Så det var utrolig sterkt. Men nå hadde jeg fått meslinger, 12 år gammel jente. Meslingene går til hodet, og hjernen var så skadet at legene sa at det ikke er noe håp. Så ringer faren og spør om jeg kan komme og be for jenta hans, 12 år gammel. Og etter å ha tenkt og bedt og fastet, så fikk jeg en sånn visshet for ja, det skal jeg gjøre. Og jeg skal be til noe skjer. Ikke bare salve og be, men be til noe skjer. Jeg synes alltid det er godt å være to, så jeg ringte den gode broren og spurte om han ville være med, og det ville han, og han sa, jeg har fått liksom en tanke at vi skal be til noe skjer. Det var en fin stadfestelse, sa jeg. Og vi kom inn på dette sykerommet der hun lå med kanyler og sonder og you name it, og det så ikke godt ut, men vi ba, og plutselig så var hun opp. Og det var et sterkt øyeblikk. Men jeg skulle reise bort neste dag og kom ikke tilbake en flere uker senere, og opp på sykehus og fikk vite at her hadde skjedd et mirakel, men legene sier at hjernen er så skadet at hun vil være som et 2 års gammelt barn resten av liv. Og da tenkte jeg det var bedre at hun hadde fått dø. Men 3 uker etterpå ringte faren og sa, jenta mi er helt frisk, vil ikke komme og hilse på henne. Og nå fikk jeg altså møte henne igjen. En som heter Samuel Seller, han ledet et helbredelsesenter i Männedorf i Tyskland. Selv var han kronisk syk så lenge han levde. Men han fikk be for mange som ble helbredet. Og han ba på denne måten, Herre, dersom det er til forherligelse for ditt navn, så gjør denne din venn frisk og gjør det nå. Men dersom det denne gang ikke forherliger ditt navn og gjør dette under, så lar han være syk. Men Herre, gjør da i din nåde et annet under. Gi ham kraft til å forherlige ditt navn gjennom sykdom og trengsel. Alle som tror på Jesus vil en gang bli fullstendig helbredet. I Åpenbaringen 21 står at han skal tørke bort hver tår fra deres øyne. Og døden skal ikke være mer. Og heller ikke sorg, eller skrik, eller smerte. For det som en gang var er borte. Han som sitter på tronen sa da til meg, se, jeg gjør alle ting nye. La oss be. Takk, Jesus, at du er i går og i dag den samme, ja, til evig tid. Takk at du er her nå, Jesus, ved din gode Hellige Ånd. Så nå ber vi bare, kom, Hellige Ånd, du som deler ut gave til helbrede, med din skapekraft, med din helbredende kraft, og la det skje tegn og under i denne forsamlingen, i formiddag. Herre, du vet om de som har kommet hit, som kanskje sliter med smerte, sykdom, plager. Strekk ut din hånd, Herre, så det skjer helbredelse, tegn og under i ditt navn. Det ber vi om i Jesu navn. Amen.